Hei, og nå har jeg kommet hjem fra turen min fra hytta i Trøndelag nå, da. Så nå får du se vlogg fra den turen med noe av det jeg har gjort på den turen. Så håper jeg du koser deg med den vloggen her, da. Også kjenner jeg nå som jeg kommer hjem, så kanskje det kommer litt mer innhold på kanalen min. Litt streamer, litt videoer og litt forskjellig sånt. Så det er bare å følge med, så følg med. Men det koster jeg med dagens vlogg. Tusen takk for å ha sett på denne vloggen. Husk å gi videoen en tommel opp og hvis du likte den. Og abonner hvis du har gjort det. Og har spilt nytt i kanalen, så trykker du på varselbjella. Trykker på alle, da får du alle varslene gått i gruppe noe. Så snakkes vi i neste kanalen min. Og så ha en fin dag videre, og ha det bra.